Musikken skal du høre på nå først. Vi valgte en låt som var en av favoritter, Jive låter til mammaen min. Og foreldrene mine, de er jo mine største helter når det gjelder dansing. De har danset sammen siden de var unge. De er en kjempestor inspirasjon for meg. Russland på 70-tallet, dette her. Du er litt usikker på den låta jeg er, men vi får se. Se for deg som norister, så står det. Og som trekant og gitar. Jeg hater det her, det er min! Da har jeg oppnått det jeg ville. Det er en låt du har valgt, og det skjønner jeg ikke. Du er ikke min venn lenger. Ta med litt vann til meg. Da er parketten klar for Lars Bohinen og Alexandra Kakorina og deres Jive. Prr, ha-ha, prr, bumpa, prr, ha-ha. Jive, Lars. Ja, det er litt som showdansen, litt som samband. Det er veldig gøy. Det går raskt. Det går litt for raskt noen ganger, så det er noen steg som uteblir. Det skal være sånn, må du si, vet du. Hvor? Jeg startet med å tenke, uff, nei, en urytmisk, uteknisk norsk fotballspiller skal vel danse. Det blir jo bare en tragedie. Men du lærer jo da. Du har kommet inn i et russisk regime. Som etter hvert har fått deg til å lære å danse. Men jeg mangler innimellom naturligheten. Jeg skulle ønske at vi kunne nå få en forløsning av ditt eget talent, som ligger latent bak der. Men det er ikke helt fremme enda. Så da må Alexandra jobbe litt mer, sånn at han får frigjort disse følelsene sine. Det er veldig mye sånn russisk isbjørn her. Ja, men vet du hva, Lars? For det første så synes jeg det var et veldig bra låtvalg, Alexandra, fordi at det er en innmari fin jive. Og ikke minst så du veldig sånn avslappet og blid ut hele veien. Jeg tror du synes det var litt sånn morsom, rar, eller hva du nå synes, det vet ikke jeg. Men det fikk i hvert fall frem litt sånn ledigheten i det, og det likte jeg veldig godt. Og så er jeg faktisk igjen da litt uenig med sidemannen min her, for jeg synes at talentet begynner å komme frem. Ja, men det sa jo jeg også. Jeg synes at du måtte grave etter det. Fordi at du har masse forskjellige typer bevegelser og masse snart, så dette var bra. Altså. Og kveldens siste dansepar, vi gir dem en stor applaus, Lars og Alexandra. Ja, det er jo ikke mye russisk isbjørn over denne dansen her, vil jeg si. Og se her, rumpa mi. Jeg er så glad i rumpa mi. Og hvis du vil se rumpene til Lars og Alexandra også neste uke, da må du stemme på dem ved å bruke nummeret som står på skjermen. Ja, Alexandra, dette var altså en hyllest til dine foreldre. Ja. Er du fornøyd? Jeg er veldig fornøyd. Kjempe. Ja, det var kjempegøy. Sitter de hjemme og ser på? Ja, de sitter hjemme i Tumen i Sibir og ser på. Mamma og pappa, jeg var så tjent løblu, vel så privet. Hva sa du nå? Ja, at jeg er veldig glad i dem, og ja, at jeg hilser fra oss. Hva synes du om Lars?
Lars? De synes han har blitt kjempeflink, og de faktisk, jeg får sånne meldinger hver uke hvor flink han er med teknikken, og at han står på, ja. De jo dommere i de også, så de, ja, de gir tilbakemeldinger til oss, som vi bruker. Da vi spent på å høre hva dommerne kommer med av de siste poengene i kveld. Ja, mine damer og herrer, på skalaen vår fra 1 til 10, her dommernes poeng. Trine Deli Kleve. 8. Tor Fløysvik. 7. Karianne Stensen Gulliksen. 8. Og Christer Cornell. 8. Ja. Det var fint. 31 poeng. Det vi fornøyd med. Det fornøyd. Ja, vi fornøyd med alt det. Han drittlei mas om landslagscomeback, så han nå skaffet seg hemmelig telefonnummer og gitt drill- og besøkelsesforbud. For Lars og Alexandra vil kun fokusere på å vinne Skal vi danse. Men da trenger de også